Jeg ønsker å bli lærling i dette faget fordi at jeg liker å skru. Kjørt skuter hele livet. Jeg var her via skolen også, og syntes det var veldig interessant. Det er fint å ha lærling fordi at du er med på å lære opp fagarbeidere til det yrket vi holder på med. Man føler man kan være med og påvirke positivt, både faglig og menneskelig, og være med og gi dem en riktig kurs på veien. Fordelen med å være lærling, det er jo at du tjener jo penger samtidig som du lærer noe hele tiden. Og du får liksom god oppfølging av bedriften, pluss dem i opplæringskontoret. Hvis det er noe du ikke skjønner, så viser dem det. De viser på en måte sånn at man forstår det. Det er viktig at bedriftene er villige til å ta imot elever på utplassering, skolearrangement og sånne ting, slik at elevene får komme ut i bedrift og gjerne bli kjent med bedriften og få muligheten til å vise seg frem. Dette er jo et yrke som er veldig allsidig. Jeg blir satt alt mulig her. Alt fra montering til feilsøking på små klippere til dieseler. Så du blir liksom ikke støkk på én ting. Derfor synes jeg det er veldig kjekt å være her. Det er mye forskjellig. Det er hele tiden behov for fagarbeidere. Og jeg oppfordrer flere til å velge håndverksyrker. Som dyktig håndverker er du garantert jobb uansett.